Ja. Er du klar? Ja. Bredsjen svar. Forrige gang vi snakket sammen hadde vi et kjipt tap mot Fisk. Deilig med en hjemmeseier. Ja, det var på tide det. Hjemmeseier laget skal slå, men vi må komme på jobb for å få 3 poeng, og det gjorde vi i dag. Så hvis vi rundspiller mangler til tider, 22-5 skudd i andre perioden, den viser hva som bor i laget vårt i dag. Ja, men normalt så skal det være klasseforskjell på oss to, og det var i dag, og det er egentlig ikke noe... Tenk å skryte oss opp i skyet for det. Vi har 2 seire på 5 kamper, og det er... Vi får bare jobbe oss ut av den dårlige starten, og det her tror jeg var vendepunktet. Søndag reiser vi til Lillehammer. Nå har vi en god opplevelse med oss. Fått jublet litt, skåret noen mål. Tar vi den der oppe? Jeg håper det. Lillehammer borte er tøft, ja. Altså, det vet vi. Det, historisk sett så sliter vi der oppe, men jeg er sikker på at hvis vi gjør de rette tingene nå, jobber litt bra på fredag og lørdag, så blir det bra, da.